Ja, Ylva. Ferdig med ny treningsuke. Vært ganske rolig uke for jentene denne uka. Men det var først da økta i dag. Litt passninger og litt teknikk og litt vant til ting sånn sett. Men hvordan var økta? Jo, bra. Jeg startet med litt teknikk og så med noen gode passningsøvelser. Uka totalt, hvordan synes du treningskvaliteten hos dere har vært? Jeg synes det har vært bra. Det har vært lav intensitet. Føler at jeg har fått mer overskudd. Klart til kamp, egentlig. Ja, du sto over forrige kamp litt for å spare deg inn mot helgen nå. Du føler deg frisk og rask og pigg til kamp? Ja, det gjør jeg. Og i går så var vi på medisinsk test. Litt nytt det også, kanskje. Men, hvordan opplevde du den? Ja, det gikk jo greit for å si. Vi svarte på noen spørsmål og legesjekk. Fikk noen spørsmål der. Og, ja, gikk egentlig veldig greit for å si. Men til helgen, Al-Gaida borte. Du har ikke møtt dem før, sånn sett, men vi har jo vunnet 8 på rad. Det er jo ikke noe vits å stoppe der. Nei, det er det ikke. Så hvis vi vinner denne, så har jo vist Marokka toppfotball 1 år med ubeseiret. Så det blir jo veldig bra. Sats på en god kamp der og få med oss alle poengene. Ja, det gjør vi. Gracias.